Deiligt at jeg er her atter, standa av talarstolen her. Suttja fitt og trynen i øydekon. Det er fantastisk. Største at være en pastor er til som god gjør i hese samkommende og i hese landet og kring alle heimen. Skulle vi føre at bya seg mann og vi åpna skriften der i det. Takk Jesus for at vi kunne være sammen. Takk for lovsangen. Takk for det samfunnet som du har skapt i oss, som drivet av det som at du er slags midpunkt. Vi ber jo i det om at du vil gjøre mer år som vi åpner skriftene og börja så mycket röjna om nöje livet. Att talnar som våra pastors röjna skulle vara till stora sikning och etjan och en avbjörning för och knöll. Inte minst med självan. Tack för det år, tack för det. Att det är livande. Och tack för det att det talar in i omstövnar och jakra livet. Just här som vi är och i det. Och i Jesu namn. Amen. Pratar vi först vid folk. Och ofta hör jag de säga vem att allt som är långest efter det är att bli en bättre version av mig själv. Vid öll som är här där har en djupa inre känsla i ögon. Som blir vi att säga vid oss att det må vara något mer än det som är i bant nu. Det man för att bli bättre. Det man för att vara anker människa om en liv som ger mig till han eller till versionen av mig själv som kan vara den bästa versionen av mig själv. Sannolikt är han att det är tvär utgåvor som vi lever i av oss själv. Andra utgåvan är den utgåvan som Gud hever. Och är hemma var grundaver. Sett det till syes jag skulle leva och blomstra i. Det är Guds atlan fyrt här som har tro av hans räson. Hin versionen. Det är den versionen som är i verkligheten i det livet i. Og tog det at jeg har en langslen etter at det må være noe som er gypret, noe som er mer og i min egen liv. Og spørningen som jeg får spørre i så røyene er hvordan ber det til at jeg som en tryggvande medvår, eller to som en tryggvande kvinna, som har tro av Jesus som tog en frelsere, allikevel i min liv som tryggvande. Langes etter det at det er akkur som mangler. Til en jekv, i middelen hver er jo i det, og til versjonene av meg sjølven, til utgavene av meg sjølven, som Gud har sagt at han skal skape mer, til en jekv. Og spørningen er, hvordan lærer vi å bygge en brygg i middelen til gjønna, som gjør at vi oftere kunne oppleve dette, at vi lever ut som Gud har kallet meg til. Han arbeider på resten av vårt liv. Vi er ikke fullkommen før vi kommer hjem. Men det betyr ikke at vi skal bare så være nøgt vidt her som nå ene for hender oss her. Han har en underfull atlan vid tøynen og min liv her og gjør. Han har en atlan vid her som menneske. Hvordan vi lever vel som de mennesker vi er skapt til at være medan vi lever her. Og i Johannes kapitel 6, her fer, kan du åpne det? Her fer Jesus nyan til Jerusalem. Og vi leser i Johannes 6 at til leiv sjala høgt i jødanen.
Ännu det at det første Jerusalem og i Leivsalhøgtuna, så sørst du at familien byggja seg telt heima i havanen kjasser, eller onker som vi sutja ut i terrassen kjasser, og byen i Jerusalem skruttur vi teltun til Leivsalhøgtun, som hebraisk heter Sokkut, betyr bare bostæger. Og folk kommer sammen inn fra året at minnast hvordan god ledde åkene ut Egyptalandet, og vi bor i teltene i øyemørsene inntil vi kommer inn i lova landet. Leivsalhøgtun omlai 6. september, 1. oktober, her er lei, flyter av lydsynder, at du fram hvert år. Alt falskene får fri, og skjedier, alt saunas som familier rundt i de imenske bygden og byen, og folk streimer til Jerusalem. Her en utrolig høgtøy til at innhestingen lio, alt den grøyen som vi så av og rønte å få vekse nå voksen opp, hun tidsen ur hjørnet, eller hentet av trøven, hun sauna inn, og vi kommer nå sammen gledest og takka gode fire det som han har givet oss atter ui år. Det en fantastisk høgtøy. Onkel har sagt at hvis du ikke vil levselle høgtøyene, så vil du ikke se hva verlig glede og i sangen og romen av glede som leker i Jerusalem. Hesa vikene at Jesus var her oppe til levselle høgtøyene. En tradisjon begynner nekst hetten i atter. Og det var at jeg begynner å sutja tøttningene av vattnet. Så vatten skal til for å få grøyene vekse. Israel et øyemarskland som hever en øyelig avmarskere av nøgt av vattnet. Og tog kom de sammen, og de prøys av gode fire vatten. Takk god at du atter i år har gjort vatten så grøyen kan vekse. Og en tradisjon begynner hese vikene, kvann det så får prestene vi folkene fra tempelen som sitter her på denne myndene, og man i Siloams hilen, som var den hileren hver vattnet fra høveskjeldene i Jerusalem, som Gihon-kjelden, rann om man Siloams hilen, og her får folk dagliga, og som daglig gang at hente vatten, det får å vaske klær, det får å vaske seg, og alt mulig gikk fyrir seg i Siloams hilen. Hesa vikene, kvann morgen, som marsjerer av prestaner, og alt folket, og levittaner, og en skruggang, og sammen om fra tempelen, om man til Siloams hilen, og tar høtt og hver sånne spann, eller krukkevisser. Krukkene som prestene høtte var gjør der gull. Alt folket i spannevisser reisende, og alt tog vatten ur Siloams hile, og så gynke det nye mot tempelen, og kastet av vatten fra seg alle stener. Det som eisen hendte var det at framafire prestene gynke og levittar og blåste og lurer. Så at alt Jerusalem hørte at vi gledes hva god til vi gjørst 4 og 8 år. Et annet som eisen var, det var at de unge og eisen de gamle tog og greiner, palmagreiner, eller pylatræsgreiner, eller olivengreiner, og sette der sammen og vifta og såleis 4 presten og tatt for gengene nian etter og i motor tempelen. Vatten var alle stener. Gøtene fluto i vattnet, som folk marsjerer i nian, og de sunker salmene fra 113 til 118, takkar salmer for god og hva han har gjort, og de får nian i tempelet, inn i tempelet, og prestene gynker opp av altaret, og tog ur sin godskalen, og østu iver altaret, og takk til god. Man kan spørre seg selv om det en land som Israel hver det var lydig av vattnet, og lydig av vattnet enn det. Det ikke spill? Jeg kastet sånne vattenborster. Men da du spørs en hebreer om det, så sier han, ja, men det som vi gjør et lyknelse om at en dag, så fer en komme,
som for å sikne og vi antallige sikningen, så det flyter iver, som heter vattnet som flyter iver, symbol av. Og vi gleder oss til den dagen, ta og i Messias, for jeg kommer. Og ta og i så prestene helt og vattnet iver altare, så sunker alt sammen sangen og i Isaias kapitel 12, og da det kommer til 3 vers ut i sangen, så synker alt folk sammen. Og vi glede skulle vi øysa vatten ur kjeldon frelsunar. Og folk jubla. Og hese sangren her finner jeg et navn i kjøkken tøyene. Og det navnet som hese sangren fikk var navnet Jeshua. Som ikke frelser. Hentan dagen i Jerusalem var en maver midt i fjöldene som Jeshua, som Jesus, som var Kristus, som var Messias. Og ta romeren på det største, og gleden på det største, reiser Jesus seg opp, midt i fjöldene, han sørste dagen i høgtøyene, og han råper hese årene til folket. Om nekar tister kom han til mun og drekke. Han utrøyra med ur liv i hans skulle som skriften har sagt renna streimar av livande vattne. Hetta sier han om andan og de skulle få som tro på ham. Og det som Jesus skjer her det han sier i folket at tid gledes om det vattnet som tid skulle få og til røyne at drekka det vattnet i kjøkken til religiøse sivenjer. Men til bare vi være tyst, til bare vi føle at det nægat enn som mangler, til mann for å komme, og Jesus stender opp og sier, jeg i han, jeg i her, jeg har slett at jeg har tasta, det prøver seg ikke røyne mer, og vatt for å gulv, jeg gleder som bålst. Jeg kommet til å gjøre det som til lunsjest etter. Og det eneste som ble bortsett i kjente kapitlet at det ble brant diskusjon om hvordan mæren var og farsierne var i øynene at Jesus var tidsen og han tidsen for å si at det som han sier. Hva lærer heter okken og i det og i 2023? Hva det som Jesus sier vi okken og i det? Som jeg sier for det første heter at Jesus blir mengan bostor og i okkar religiøsitet. Og lika mykje hvordan religiøs vid røyne vera, så vil tostren etter noen meir ongande oppfilter. Så bæra Jesus kan oppfylle det som vi ultimativt leita etter og i livet. Det det som man sier vi okker med det. Jeg vil fortelle deg om hva hender. Kurser som jeg hittar meg selv om, og eisen i løven som nekton som jeg tåser vi og som jeg har samfunnet vi. Det som hender dette, at vi nomen av slik åren som Jesus gjør. Vi nomen av Jesus sier, kom til moen, og jeg skal gjøre dere tjekka. Vi nomen, vi inspirera av hessen åren og ta Jesus sier at streimar av livande vattnet kunne komme ut her. Til det samme med. Og det er ikke mer som sier, yes, amen, hatt det innskje. Og vi har tøyer i akkurat livet, kan vi virkelig føle hatt det. Føle god nær. Er det spenter om livet? Er det glæver om å være menneske? Jeg føler en trangt av å være god i andre. Jeg føler en trangt av å lute mitt liv vi i øren. Takksammer for det som er feie, og i min familie, og ærestander her som er kommet. Alt det ligger i meg, og jeg har gjerne
en troen etter at oppleva verkligheten av skapande verset Guds. Jeg har en utrolig troen at lese skriften her. Og så ganger tøyen. Og så kommer akkurat inn. Geisteren fyrt. Nesten har hoa sløkna. Og i stedet for at gledast om min familie, så råper jeg til mine bøttene. Og i stedet for at gledast om alt de som meg nær og elsker meg, så blir vi lykkes heller. Og jeg blir så stora om min futterskap, min helse. Jeg blir knappt at føle øvundatter, og du øren som har mer enn det. Eller her var det som ikke har. Jeg har blitt stolt at jeg blir hittet nye ånder, og jeg får fordommer av noen. Og jeg stand undrande om hvordan det ber til er så kjøtt. Ferdig fra at føle god så nær til å være at det stedet at du kan føle at det stedet som er nemlig ikke damer. Og en jegg er kommet inn at hva er det? Hva er det som henter? Likla året og det som henter er versk. Versk. For jeg sier religiøsiteter, så mener vi at vi gjør akkurat ting som annars er god ting. Levsalhøgten er fantastisk. Og nekve av tog som vi gjør og i akkurat antallige livet som så er ordentlig godt. Men religiøsiteter er til at ha motivet for å gjøre det er for å skåre poeng til gode. Gjør meg fortjent han til at nå skilder han meg nækka. Tar det religiøsiteter. Men sånn andalighet til akkurat det samme listen, men motivet kommer er og i takksomme for det som langt er gjørst fire med. Og det blir født naturligt utan at jeg skal krøste det fram ved skrevet motivet. Til den store måneder med religiøsitet og sanne andalighet. Og det som hender i akkurat livet er det at kjøtt som mennesker som er frelst leiter vi til versk. Da vi føler hatt der, så gjønner. Jeg må røyne herrer. Jeg må lese flere bøker. Jeg må høre flere taler. Jeg må lære akkurat nødvendig disiplin. Jeg må sørge for at før opp om morgenen, eller jeg må se at man lyfter fire som jeg skal virkelig, og jeg har røyne at halta. Og jeg er ferdig til verska. Det er alle ringkasta. Til det her svarte møte. Og så hører du akkurat som kommer opp her. Og alle kjølsikker. Og så sier jeg får opp klokken 4 kvann morgen. Jeg er sammen med gode. Og det er fantastisk. Og du sitter her, og du sier, men altså. Jeg føler meg andelig enn at mådreisen her, altså. Så ble det som bare at hans personer er morgenpersoner. Og så er det beste til å gå det klokken 4 morgenen. Men du er ikke morgenmenneske. Du er knappt nok for en sång ta. Og du setter deg fri, jeg får opp klokken 4, til at det er andalet. Det føles ordentlig andalet til sånne personer sier det. Og du får opp klokken 4, du får halken groggy enn, du får stadig morgengrunn, og ikke gang Jesus til meg sammen vidt her, så tog jeg ned den. Og du regner til en av tog, og du også det er forferdelig, det er rævligt. Og du regner ikke at atter, og rævligt blir lik vi andalet. Andalet lever øyelig tungt. Ta i det vera. Et her streimer av livande vatten ur der. Og hva hender så? Vi blir må, møyes hiver inn, og vi djevast. Hva hender så? Skuldakjensler kommer. Og hva hender så? Man gjør noe mer viet her, og du først verska at du røyner enda mer, som gjør det enda måere, og du gjevst, som gjør det enda større skuldakjensler, og du setter fyrir, men nå skal det røyne, og du vil enda måere, og alt rundt om du vil enda måere, og du gjevst.
og skuldakjenslan kom inn, og så la skenga vi denne ringgras som bare leier oss ned etter til at vi får et påtidje andalet liv som vil likvi okkara kristna liv. Og det ikke det livet som Jesus har kallat oss til. Han har kallat oss til bare frals, at liva og i synne nøye. Og tog det Jesus sier i sånn teksten, kom til min, og jeg skal gjeva tikkun et drekka. Til det ene som sier, kom til min, som en god papi eller en god mamma råper til sitt baden, eller en omma og abbe til sitt abba-baden, og det kommer rennende, og det bleker seg på armene her, og abban og ommen til her, trygt og godt at være. Vi sier alle amen, gjør vi det ikke? Til bådskapen om at frelsan, hun givet noen 8 versk. Amen. Vi sier alle amen til det, at det ikke som vi kunne gjøre for å vinne frelsene. Amen. Vi alle samt om at frelsan ena av nøye Guds given til okken pura fru. Amen. Vi tryggva og vi samført om at frelsan ena given av gode. Utførst i jøkken sonen. Innsikla av andan. Og lyftende givende skriften om at dette helter. Og korsene. Standa nekve av åkne der, og i midt i sitt gjønne og i middelen, hvor strøyes det som nekve som er menneske. Og hvor leide jeg alltid etter omkron at oppfylle at her som, og øyse i meg at hun som møvlig kan sløtja den høsten. Og gjønne i rom her til per sier, hvordan finner jeg den dreimen som Gud hever om hvordan han ikke med at liva som menneske. Og Sverige at just som vi ikke kunne frelse oss selv, så kunne vi heller ikke brøyde oss selv. Det må si det for seg. Det er likjent. Just som vi ikke kunne frelse oss selv, just så lest kunne vi heller ikke brøyde oss selv. Hva er det likjent? Guds atlan. Hvis jeg får lykke for en neste. Guds atlan hentan. Jeg vil ikke bare skulle være frelst av nøye som vi er, men eisen at vi skulle liva av nøye. Det tror jeg ikke at det er drøyne nøye livet. Ja, vi må lære dette, og vi tykker det at vi er frelst av nøye, men vi må begynne at lære at liva livet at det er så med nøye at jeg skal liva. Jeg skal liva ved Jesus grunnt av hans nøye. Einaste maten er blevet av mennesker som Gud skapte med at være ut i nøyene som han ikke med å live i, og at leita til han atter og atter og atter i min livet. Og tryggva at han skal vi heilig andre Guds øysa det livande livet ut til mer som spruttar i våre ånder mennesker. Hentet dagen i Jerusalem, gjengo tusendavis av folk. Og praktiserer av en gammal religiøs vana, som var utrolig gård, men de fikk ikke egen av frelsarens for bante med til det. Og i fargen i det, møvlig og i luften i det, kring alle heimene i det, det folk som kommer sammen, og vi røyne at gjøre alle møvlige religiøse aktiviteter, men vi får ikke egen av Jesus, som er midten lakkere og råper, kom til møyen. Men vi er så opptidende å bære vatten. Jeg ber dere Jesus, man lykkes støyde vatten, og alt der,
Og jeg glemmer han lengst han ved altaren og gjør alt det som skulle gjøres. Og han gav meg nøye at livet. Så gjør Jesus okkur nekka. Og det hettar at han får ta seg vi okkur hva det betyr komme til ham. Og han sier såleis, han og tror av meg, ur liv i hans herre skulle, som skriften har sagt, renna streimar av livande vattne. Wow! Han som kommer til Jesus, fer til lyfte og i synen livet. Og legg meg ikke til at teksten sier, han og tror av meg, ur liv i hans herre skulle renna, hadde året livet, griske året koilia. Koilia. Lakna året kolon, eller kolitis, kommer fra tog samme åren. Vi gjør når den bedre omsetning har vært, og ur bujunum, ur tog innasta ur bujunum, skulle streimar av livande vattnet flåta ut ur ter. Kipsta steg, visende folk sier, at menneskan hever en reptilan heila i bujunum. Sjån det, heilen her. Det samband med det sentret som sitter i heilan, som sender signal nyer i kroppen. Og de sier at sentret inne i kolitis. Kipst inne i bujunum og akon sita signalene som vil sendt nyer, og de vil så sendt ut i kroppen. Vi kjenner at vi er nervøs, som vi får glede bujunum. Og store kjensler i livet av nervøsitet, strongt, øtta, engest, øye, tomleika, skuffelse, alt sitter her på. Vi føler det her, alle sånne der, ta vi har hese kjensler i livet okkara. Og det ringa kjensler som vi har, tog at det er så djupt i okken, jeg har ikke engang år for det, men jeg føler det bare kroppen sier fra. Og Jesus sier, herfra, her som det djupaste kjensler som det er skitt. Her som vi menn kan føles troplast. Her skal det skapa noe nytt innanfra, som spryter ut her, som streimar av livande vattnet. Og i vers 9 det sier Jesus at ta seg om de som skulle få andan, de som tryggva av han. Og det likelen til ikke andre livet, nøye livet, ikke det livet som i meg selv kan leve, men til livet som livet og i gode, som lever i kjøkkenen med. Da må lese noe like vers 4, bare for å vise det. De skulle få kraft, ta i heilig anden kommer. Apostelsson 1:8. Matteus 11. Komme til min øtli som strevas, og tunga bæra. Jeg skal djeva tikkun kvil. Tætje åk mot atikkun, eller lad meg ledje åk mot atikkun, og lære mer til spekfører, og eimjugur av hjersta. Så skulle de finne svalom tikkara kvil. 4 Peters brev, 1:8. Han elskat hit, tog at det ikke var se han, så tog gledes hit og i honom vi åsigeligere og dyrmettere glede. Det var det senere som sier vi til, jeg elsker så ikke det som kommer ur budsjen av det her. At den dyrmettere og åsigelige gleden som kommer ur det. Og Paulus minner noen av Efesus brevnen 2:20, til det smui hansara, til det poem hansara, til det griske året, poem, til det symfoni hansara, til det mesterverk hansara, skapt i Kristus, i Jesu Kristus, til gåverk som god framan undan, hever lagt at det er liv ut av dem. Og hese versene, og mange andre, viser greit at antallige livet, at livet her som tryggvande, ikke noe som jeg kan liva i min egen og styrke og kraft, om det skal være en kraft i min liv. Jeg har ikke det som skal til som menneske, men Gud hever det til min, til at det er hans versk i mer. Nøye livet et liv, her gjør alt som jeg gjør, ikke grunn av at det som uten.
Men grunn av at det som han utinner ui mer og gjør møvlet ui mer til hele anden bor ui mer at utinna det. Og det eneste som Jesus sier vi okkon, kære brøver og kære systrar, kom til min og du skal få det. Ikke røyna ut din egen kraft til åndens lærkraft og utøy. Lyd av det til det som året trygg betyr til vi alle av at Gud skal teka seg av tøy. Og at han rettvise lever og trygg. Han lever i sin nøgn. Her var tida så sier man ut og trekker bøtjen. Det er mer engest og øtte og sturan og det som føles her daglig av trekker livet. For at det sier man tøyer. Strømmer av livene nøy. Og livene vattnet. Niagara Falls, ut av Niagara Falls, dette 246.645 litrar sekund. Hver sekund. 24 tjej. Ur største kjelten i heimen som vi vet om, som springer opp ur hjørne, koma, utstreimande, 523 millioner 811.623 litrar tøyman. Kvann tøyman. 24 tjej. Spryter heter på så gjør. Det er sånn at ta i vatten til løns fra fjötlen som isen smelter sånn, renner ned i her kjeldene som under okken. At sommer så store at det teker 4 vatten som fyrir ui kjeldene til det kommer opp at ur kjeldene teker det 3000 år. Jeg kommer fatt. Så det skal jøkne at kanalene for å komme opp at. Komslene av alle som vi har bruk for til akkurat daglige liv åteljende. Og Jesus sier det et null at det måter til en kjelden som havet sprøyte ut i jøkken til kvanntøyma 24 tjej alt ut liv som en tryggvant. Og det eneste vi skulle gjøre, og det jeg sier eneste som man ikke vet til lagt, det å si jeg kommer til tøy. Jeg vet ikke hvordan det ser ut, men jeg tryggve at jeg har sagt det. Så får du gjøre det, og jeg gjør noe med eisene. Til kjenner hvordan det Vi kan gå en kopp av vattnet. Ut i pausene, langsammere. Vi pratar med folk, og til nekk folk om okken. Og så kommer okker under okken, og støyta klæene, og det kommer, og vi sier, skilta, vi får sånn torskad veist, og så vi veist. Spørninger som jeg vil spyrja, som jeg enda, og det hva kommer ut her? Da er folk renner inn i det. Hva kommer ut her? Da er folk og livsens omstøver renner av det. Jeg vet hvordan jeg reagerer med en gang på jeg vil irritere vår, eller konfrontere vår, eller omgår kjærs gjennom meg. Og Jesus spyr simple spørningen ut en daglige løyve, for det hikker at hun løyve. Det er faktisk ren inn i det. Hva kommer utvist? Leserne så hører vi om en kone som er ferdig av innkjøp, og mener kjøper inn, så ser han en pappa som gonger gjennom vi badene kjøsser og i voknen, innkjøpsvoknen, og sin dronkeren, han som en annar 3 år gammal dronker, vil gjerne hava alt som han ser. Og pappa sier, nei, dette kan du ikke få. Dette må du ikke teka. Og han blir forferdelig grenj, og han sender her grenjer om pappa sin. Og konan her, hun observerer det sender, og han bergtidsen av pappan. Til at pappan, han tar seg ved sånne, vi er utrolig milde røttene. Til alt det jeg billig.
Det er for noe genga. Det finnes ordan, Billy. Billy, vi kommer kjøtt ut igjen. Alt er lei, Billy. Vi tar det bare rollet og andan er djupt. Og når kona kommer ut til mannen, og han sier vi han, jeg må lykke komme og si, jeg vet at det er utrolig at jeg imponerer om hvordan du tosser vi Billy sånne kjøtt. Og mannen hikker på han og sier, hva skal sånne min et morsdan? Jeg er det Billy. Vi først er vi med sprøntjast. Og vi røyner at anda, og vi røyner alt møvelig til løyvene for jeg sys okken sjálv nyer. Og så er det ikke som er så irriterende som den spørningen som jeg egentlig spyr jo om, og egentlig spyr med. Det er hva skjer det andalige. Og jeg har ordentlig hovedet. Det er ringkast spørningen man færd, men skjer det godt andalige. En ekki bedre spørning jeg spyr jeg så sjálvan ta man vel kanna, hvordan har vi to det? Hvordan har vi det? Det er så ikke hessa myndene fyrir det. Det er at onker renner nøyde. Og hva kommer ur? Hva er det fyrst opp? Og det innebært flere spørninger. Det første blir vi lattelig irriterar og frustrerar innan folk. Hvis du går rundt og hverst lite ting som hender og er bare irritasjoner og alt er hundan til og det er en god indikator om hva er her og i kolittis eller kolan. Hens spørningen gjør så latt motfattelen. Just to lat motfall. Jeg orsker ikke mer. Jeg tøymer ikke mer. Jeg vil slippe borsuresen her. Og geisteren er for livet for. Det er heimarbeid som jeg får be til å til for heim vi det. Hvordan har vi det? Og hvordan reagerer jeg veldig, ærlig? Så er folk rena i noe med. Gjør seg irriteraver, frustreraver, gjør seg motfattelen og bare hovedblek alt fremme. Det er ikke det løyve som Jesus hever fire tær. Streimar av livande vatten. Betyr hettar. Og jeg sier ikke alltid, det skal ikke eikjøkken alltid, men til tøyer så i stedet for strongt, tar jeg livet i nøyene, tar jeg livet nøye livet og kommer til Jesus, og jeg lyder av at han skal tega seg av meg, og jeg lyder av at han sier han elsker meg, så mener han det. Jeg lyder av at han sier han skal tega seg av meg, så lyder av det. Ørslig det av tog. Er ikke et regna versk som gjør med moan, og så gjør det djevest, og så får jeg skuldakjensler som gjør det regna enda mer, som gjør meg enda moare, og så djevest i atter, og enda mer skuldakjensler. Det er ikke lov vi det kattler til. Men i stedet for jeg være strongter, så lyser mitt liv er frie og kvilt. Og i stedet for at øttast og stora, så stand de opp vid drve og kraft. I stedet for at jeg var engest som jeg kjenner mitt liv, helt nyer og i kolittis, lyser glede og frelse ut av min anled. Og i stedet for i øye, så jeg kjennes det av karlæga og firekjøping til det her som renner inn i meg. Jeg vil være en bedre versjon av meg selv. Og vi leiter til selvhjelpbøker, og vi leiter til tiltøk ved til idrotter, eller ved til
meditation av imsosle, eller være til psykologer, eller terapeuter, eller teologer, eller hva det så i vanlig om at akkurat vil mette og i mer. Og det ikke galt ved at som nevnte nå. Nei, godt ute. Men det kommer omgant ui. Jeg mette det som Jesus tar seg om her. Ikke. Så bare Jesus kan gjøre til et liv strømmer av livande vattnet. Sprutje ut her. Så du renner andre folk, og andre folk renner til. Og du til en signing for de menneskene. Så du har valgt at liva nøye liv. Til det som heter Røðin som for at hos om nå, og jeg har for en snippasjon. Det var bare ingen grunn i det. Hvordan ser dette ut? Han den Jógvan som vi befinner oss nå i. Hvordan lærer jeg for i rommet til alle tøyene til den personen som god har alle med livet? For vi får alle tøyene i rommet til henne vi etter. Vi får være en fra måneden, syska. Og hette det som ferdig at røyne er lett ut. Slå be sammen. Jesus, takk for det at ta to råpar hos i årene i Jerusalem hentet der. Så det mange for deg og nøyren er sikker i Jesus at anker vær som kom til den. Ivis ikke uttøy. Men jeg bare ikke for at de fleste hadde bare sånne diskusjoner på skjortøy. Jeg takk deg for frelsene. Jeg har ikke som jeg kunne gjøre for at vinnerne så gavsmar henne fruja. To bær kostnaden av å gjøre mer enn fruja gave som et evigt liv som er her. Og fire gjør meg at det er som tøytbaden men kan røyne jeg vinner poeng til det her som om at du skal elske meg mer eller som om at du ikke elsker meg nok. Men jeg kviler i hesten at det er fullt godtidgen. Elskaver, omfemter, helten oppe av det her. Og jeg skal bare løpe ui at nøye heve og njóta at liva ui til så med nøyene som du fra byrjan har utgivet meg. Og hjelp åkne å liva mer her enn vi liva ui beste versjonen av åkne sjolven som bærer neste best. Jeg liva til som er best. Ugaven er mer som to åren heime var grundaver. Leie til rattes at jeg skulle trakka inn i Jesus navn. Amen. Amen.